out, Shannon. Call me out, little Shannon. Call me out, Shannon. Call me out, Shannon. Call me out, Shannon. Call me out, Shannon. Kompis, hjertelig velkommen skal det være til episode nummer 5 av Share to Glory. Dæven, altså, det her ekstremt morsomt å faktisk filme og redigere og legge ut alle kommentarer. Det helt fenomenalt hvor givende det å lage den serien her. Virkelig. Nå det slik at i denne episoden her så har vi rykket oss opp i 8. divisjon. Vi fikk kapret med oss 3 viktige poeng i første kamp. Så i dag så tenker jeg rett og slett at Jeg vil ha litt fortgang i det her, likevel om at jeg setter stor pris på å spille den her, men jeg nå i den fasen at jeg har lyst til å gire det litt ekstra opp. I denne episoden her så skal jeg spille 4 kamper, og kravet i divisjon 8 å få totalt 15 poeng, så jeg skal altså klart prøve å få 12 poeng av de totale kampene her, eller hensikten og agendaen min for denne episoden her, å rykke opp til 7. divisjon. Jeg har nå lyst til å få spikere opp den nyeste versjonen av Lensherer, altså Middleversen. Vi mangler kun... Mange mangler vi egentlig? Åh, ditt jækla brød, Johan, det her burde du vite, ass. 2000 years later. Jeg har fått helt jernteppe, så jeg måtte hente krittavla bak oss her, så det vi kan se nå at vi mangler 6 usle skåringer. Så vi faktisk ferdig med det siste kravet, å få middleversen til Alan Shearer. 89 rate han spiller. Jeg tror faktisk helt ærlig at det den beste versjonen han har, sånn in-game-messig. For jeg har sett det på kortene før jeg har spilt inn der, og jeg synes helt ærlig at 89-versjonen av Alan Shearer faktisk bedre enn Prime-versen hans. Så jeg skal så klart lage utfordrende challenges, slik at jeg kan få mest mulig tid med han. Men vi får se. Jeg gleder meg til å sjekke hva det blir av challenges. Men uansett, 6 scoringer. Assist-kravet, det var jo alt for lett, så det har vi jo klart med å legge på 2 assist til. Men 6 scoringer, 4 kamper i dag. Helt ærlig, om ikke vi har 6 scoringer i løpet av 4 kampene, da vet jeg ikke hva jeg skal gjøre, ass. Helt ærlig. Men uansett, agendaen klar. Vi skal rykke opp til divisjon 7. Vi skal få 6 scoring med Lensherer. Da setter vi det her på. Uansett også, det var jeg også nevne. Jeg fikk et kjempeforslag av en som heter Henrik. Han sendte meg en snap med å foreslå Fraser Foster sitt Halloween-kort til å faktisk... ta plassen til Jones, som har vært en veldig god keeper på de 4 episoder vi har spilt inn. Det som er fordelen med Fraser Foster er at den jæklig høy, så jeg tror han har en lang rekkevidde som gjør at det eventuelle langskudd, det har han i hvert fall nok til å gå på da, for å redde den. Så jeg spent på å se han, jeg spent på å se hvordan laget jeg spent på å se hvordan Angel Gomez, som har hatt en liten formtip i forrige episode, kan utbrede seg i 8. divisjon. Jeg i hvert fall spent, jeg håper du spent, da setter vi det her på. Og Kai, første motstander i denne episoden, det et lag som ræva chemistry. Det her skal være kanskje en god mulighet for å ta et stort hopp for å få 6 scoringer på skjer i dag. Altså, ræva keeper, jeg håper ikke han redskriter ganske tidlig, men vi får se hva vi eventuelt kan klare å hamstre ut av kampen her. Ah, din kødd! Ok, attempt nummer 2. Nå får vi se da hva vi møter opp her. Ok, det her virker mer troverdig. Er det et fullt dansk lag? Nei. Det en del danske drenger her, og så det litt RDV-preget, litt La Liga. Phil Jones og Christensen. Ja, det jo 4-4-2. Det her tror jeg skal være ganske enkelt å pløye over, så vi får se. Krohn Dæhlie, Fas. Oi, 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 hva det som skjer? Kasper Dahlberg, den danske wonderkiden, han setter 1-0 til han allerede etter 3 minutter spilt. Han spiller flettet ut av meg, hva skjer? Bra her av Angel Gomez her. Angel Gomez, se løpet til Alan Shearer. Og Shearer drar inn der, Shearer! Ah! Kommer Lasse Skøne. Oi, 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 oi! Det der helt ekstremt godt gjort av Alexander Arnold. Herregud, han spiller faktisk flettet ut oss med danske drengene sine. Hva som skjer? Shearer. Får en fiball til Angel Gomez! 1-1! Get in there altså! Helsiken! Men da trengte vi så sårt for pause. Vi har ikke skapt en dritt, så å si, gjennom hele kampen. Og endelig så er jeg veldig glad for at Angel Gomez skårer og viser seg
viser seg tilliten verdig fortsatt. Jeg ser løpet skjerer, og der da, Allen skjerer der, der da, der da, der da, der da, der da, rosa litt ned der. Skjerer! 2-1! Snur deg på 2 minutter, 5 minutter med deg, og Allen skjerer skårer sitt 20. skåring for klubben. 5 usle skåringer til, så har vi Middleworldsen Allen skjerer. Gleder meg ypperlig til det. Nydelig her av Sinclair. Angel Gomez finner Allen Shearer. Allen Shearer. Fucker Allen Shearer, mates! 2 skåringer og 3-1. I en kamp som vi ikke klarer å prestere, så viser Allen Shearer seg akkurat der han skal være. Det er ekstremt bra, og en ny assist fra Angel Gomez her. Og Angel Gomez har 2 assist nå, og 1 scoring. Han viser seg veldig godt, og Allen Shearer med 2 scoringer. Så 21 scoringer oppi nå. Han bytter ut Kasper Dahlberg og får inn en rolig Jamie Vardy. Ward-Prowse. Nydelig er det Ward-Prowse. Senter han der til Sid McConwill. Sid McConwill. Han ser en Allen Shearer! Nei, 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 nei! Ååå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 å Nydelig fra Shearer der. Igjen der da, Shearer! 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 Og der var det slutt. 3-2, redda kamp fra vår side. 2 skåringer fra Shearer, det er jo absolutt viktig. Vi mangler nå 4 skåringer for å få åpnet den neste versjonen av han. Men det er en redda kamp fra vår side. Målgivende passninger fra Gomez. 1 målgivende bare. Og 2 skåringer fra Shearer. Kult å få hans lag, 4-4-2. Jeg hater, jeg er sånn halvt elskforhold til å møte med deg. Han forrige var jævla god med deg, men mest sannsynlig så pleier folk å være dårlig med 4-4-2. Så det er så deilig klærflikk fra godeste vår plansjefinn her, som var noe som setter på turboen her. Og han senter den til McConville, som setter den tilbake ned. Og da skal det være scoring! Dyrlig spill. Meget gode kløyv fra Loftus Cheek, som prøver å finne Allen Shearer, som er der. Shearer! Venstrefoten til Shearer er ikke like god som høyrefoten. Hard ball her da til Shearer. Og der da, Shearer! Nei da! Klarer ikke å score der, eller? Her kommer vi. Hører riktig foten her da. Alexander har låten veldig, veldig bra. Hard ball her til Angel Gomez. Nå må få gang en kontekstspiller på Nova. Klart finner Allen Shearer her. Allen Shearer, Allen Shearer, Allen Shearer. Kan ikke betalt igjen, så du drar inn den. Strålmann her til Ward-Prowse! Senteret er noe Shearer. Bra her. Angel Gomez. Der, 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 der! Allen Shearer! 22. scoringen, og det er heldigvis endelig scoring. Bra satt venstrebeinet. Jeg skjønte ikke helt hvorfor jeg egentlig sentret fra Angel Gomez der, for jeg hadde egentlig fri bane med å løpe, men altså, meget rolig og godt satt fra Shearer. God passning fra Angel Gomez. Nei, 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 nei! Rabbe også! Åh! Finner Allen Shearer. Ward-Prowse. Har ikke noen indeksleggen her. Der da, der da, der da. Nå vender meg riktig. Åh! Der, der. Bennett, kom igjen nå da. Sett på det her, kom igjen. Da kommer Ward-Prowse. Ward-Prowse. Senteret der til Allen Shearer. Shearer! Ja, da trengte jeg og hele denne episoden her, ass. Allen Shearer med sin 23. scoring. Nå er det 2 scoringer innfra. Og nå har muligheten til å åpne Middleworldsen. Herregud, jeg merker at jeg merker noe at vi spiller ikke bra nok. Og jeg spiller ikke bra nok, og laget spiller ikke bra nok. Men heldigvis skårer vi 2-1 der, og det her er viktig, altså. Bra her er Bramall. McConville. Senter han der til Loftus-Cheek. Bra ball her til Ward-Prowse. Det er ikke en jækla pøkk å finne. Så vi må dra inn, vi må dra ut. Bra. Heldig med den der. Heldig med den der. Den skal jo ikke til deg, men Shearer. Å herregud, Shearer! Sinclair. Bra! Bra! Shearer! Senter han der til Sinclair. Ward-Prowse. Senter han der tilbake til Sinclair. Sinclair. Å, heldig der, heldig der, heldig der. Heldig der, heldig der! Hva er den lompa? Sinclair.
Angel Gomez. Finner Angel Gomez. Angel Gomez, du har fortsatt heit. Den visslagen her, den så deilig. Den golden din så deilig. Angel Gomez, han fortsatt i fyr og flamme. Herregud, du svett, ass. Det så deilig. Alan Shearer finner Gomez der, og under press. Og den avslutningen her, den så deilig. Angel Gomez fortsetter der han skapt for å være, og jæklig god. Finner McConville her. Og McConville, den vår. McConville finner Angel Gomez. Angel Gomez. Angel Gomez. Angel Gomez! Her Alexander Arnold. McConville. McConville. McConville setter på turbånd. Vi har fri bane. Vi har fri bane. McConville. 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 McConville! Så nå mangler vi to seire før vi kan si at vi har vunnet 8. divisjon også. Det skal vi klare å få til nå. Motstander nummer 3. Vi får se da hva vi har å stille opp på her. 4-4-2. David De Gea i mål, folkens! Ai, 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 Tim Abraham og Warren Prouchy, Jamie Wardy på topp. Ai, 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 nå får vi oss en skikkelig prøvelse i hvert fall med David De Gea i mål. I don't like it her, altså. Ai, ai, ai. Nydelig Angel Gomez her. Der strålende. Angel Gomez! Angel Gomez! Angel Gomez! Oi, den så stygt av meg, Johan, men jeg gir så blanke F i det. Men Angel Gomez, fantastisk assist. Serverer sin McConville, og det 1-0. Sabla, det var stygt av meg å trappe, men I like it! Aha, aha! Saven, ass. Knæler den der litt, da. Oi, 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 oi! To mål er det skjer med sin 24. scoring. Det vil bety en til. En scoring til. Og vi har middleversen Alan Shearer, eller vi kan åpne han da. Det kan vi. Nesten bra her, Loftus-Cheek. Loftus-Cheek. Finner her til Warden Prouchy, Warden Prouchy! Hvor du da, Bitte Gea? Hvor du? 3-0 etter 25 minutter, Warden Prouchy. Leiker ikke, putter! Rolig, Sinclair. Strålende. Nå går med Sobol Prouch. Se spillet! Se spillet! Se! Spillet. Så er det en god dobbel her da. Skjer det! Nei! Så synd! Bra! Her kommer vi. Angel Gomez. Angel Gomez. Angel Gomez. Angel Gomez. Angel. Gomez! Fornøy, Angel Gomez! Deilig, altså. Så deilig. For en mann du er. For en spiller du er. Jækla 0-0, ass. Jeg elsker deg for deg. Sier ha det bra! Takk for kampen, bro. 4-0. Da det noe slik. Vi mangler én uskyld scoring. Uheldigvis så får vi ikke prøvd ut middleversen Alan Shearer i denne kampen her. Mest sannsynlig, eller først må vi skåre til skåringen. Men det blir 4-0, et rage cut fra han. Nå mangler vi en seier til, så er vi i 7. divisjon og har vunnet titelen her. Så vi hopper til siste kamp. Siste motstander, og hva møter vi? Oi, oi, oi! Vi møter en skikkelig prøvelse. Et BPL-lag med Gabriel Jesus, Rashford, Bellerin, Bolassi. Det her blir absolutt den tøffeste lag vi kommer til å møte frem til nå. Det er også en veldig bra formasjon å spille med, så det her blir vanskelig. Her den skjer i. Sentrum er klar nå, og da skal vi score! Ja da! Vi er ferdig med siste challenge! 25 scoringer på Alan Shearer er nå et faktum! Så deilig! Du går 5 episoder. Veldig, veldig fornøyd. Det vil bety at vi har snitt på 5 scoringer hver episode på Shearer. Det ikke feil, altså. Men der prikker vi inn 1-0 allerede. Vi, som jeg nevnte og meldte, jeg vil ha et smell
av siste kampen din. Nå det I hvert fall klinkende klart at 25 skåringer ferdig. Nå har vi muligheten til å åpne Middleverse når den skjer. Wow, la oss eksplodere den kampen der ut. Ja, meldte for 1 minutt siden at vi skulle lage en eksplosjon av en kamp, men han går opp og skårer. Oi, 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 spill meg ut! Åh, hvorfor klarer du ikke redde noe som helst, Fred Foster? Åh, fy faen! Der da! Ja da, 2-2! Woohoo! Viktig. Åh. Oi. Oi, fokus. Kamera, fokus. Fokus, kamera. Der. Nei. Kenneth! Hva det som skjer? Nei, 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 nei! Vi ligger under med 2 skåringer! Å, herregud, altså, hva skjer? Cheek, sentrum da til Sherry. Finner vår plouch. Vår plouch. Dra inn, kjerer. McCormill! 3-4! Bra, bra start, bra start. Sitt McCormill, strålende. McCormill. Og plasj. Kjerer! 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 Ja! 4-4! Kjerer! Hent deg ballen, hent deg ballen, hent deg ballen, hent deg ballen! Der ja. Mer vår plouch. Sentrer han her på Warprouch. Warprouch, skal vi snu deg på 5 minutter da? Skal vi snu deg på 5 minutter da? Warprouch. Da kommer vi inn. Der er han foran tilbake! Officer's cheek! Officer's cheek! Helsike. 20 minutter igjen. Vi må ha 1 gold til. Vi må ha 1 gold til. Så har vi rikket opp. Nei, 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 nei! Åh, fy flate der, du god! Fraser Foster. Monster på skjell. Nei, nei, nei! Åh, Fraser Foster med en syk redning! Åh, herregud! Herregud, den ballen har jeg jo! Den ballen har jeg byttet en Eriksen også! Åh, spiller den opp! Åh, herregud, Fraser Foster med en syk redning! Herregud! Herregud, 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 herregud! Dekk mann i boss! Dekk mann i boks! Bra, Loftus! 6 minutter igjen! Vi går ultra-offensiv! High risk, high reward! Kom igjen, Sherry! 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 Kom igjen! Nei! Å, herregud, nei! Vi choker! Åh! Ok, folkens, vi klarte ikke å rykke opp til divisjon 9. Divisjon 9? Er du helt skrekkelig, Johan? Divisjon 7? Det var en forrykende kamp. Herregud, det her var helt sykt. Men det vi har fått klart i denne episoden her, det var å unlocke siste challengen til arrangerer. Vi har nå scoret over 25 scoringer. Vi har klart assist-targeten, vi har klart mål-targeten, vi har klart det. Uansett så vil jeg takke for at du så på denne episoden her. Jeg er dysvett, det skal jeg i hvert fall si. Jeg skal ta meg en dusj nå. Men uansett, ta og legg inn en like, det har jeg satt en stor, stor pris på. Og gjerne del kanalen videre til bekjente og familie som du tror kan synes denne kanalen her faller i smak. Det har i hvert fall jeg satt en kjempe stor pris på, som sagt. Og wow, stemmen min er helt røk nå, ass. Men herregud, takk for denne gang. Takk for at du så på. Vi ses igjen om ikke så alt for lenge. Vi snakkes, bro. Snakkes!